There ain't no stopping us. Fly without boarding pass.
Det lover jeg i Storlag at du skal gjøre. Jeg har ikke... Vi lar ikke lov til det. Men stå der. Blås i det. Den min nå. Hva er det?
Nei, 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 nei. Ja, Liv er der oppe, og vi har vært på parken der oppe, og så er det på avtikken. Nei, det er ikke noe å se meg nå. Ja, det skjønner jeg. Det skjønner jeg. Jo, jo. Ja, det er det skjedde ikke noe med felgen, og så krøsset han fingrene, da, sant? For da kunne jeg sprukket, men så kjørte jeg 40 km/t, og så plutselig svinte rett. Altså, jeg mener greit nok med dempersystemet. Det var jo en sånn reklamekunde, ja, du vet det, for at... Okay.
Litt mye gjensyn der, men jeg får ikke hjelpe den. Det er fint holdt i hvert fall. Det skal jeg ha. Det står litt med korea. Jeg får litt. And then I was so proud that I brought it to Munich. And then professional. Jeg greier ikke å fly så mye da, altså. Thank you.
Kanskje de får et, en utsikt utover selve Skottås bruk, men jeg får se det da, men jeg gikk opp der. Ok, nå kan vi gå over der da. Gå ned igjen andre veien. Så jeg setter filmen på full fart fra nå. Nå må jeg få stoppe her, før jeg går over bula, så jeg må filme litt opp der. Noen kaféer der oppe her. Nå er det ikke dit jeg skal, skal være. Klart må tråkke ut i menten før den er tørka, vet du. Det er veldig lurt. Så jeg går bort her, og så skifter jeg batteri, og så går jeg ned der jeg kommer til. Det er det jeg rekker i dag, og går bort litt. Det er spist tre brødskjermen som jeg var hjemme i sted, så... Så var det flyen der. Sånn, der er huset på haugen der. Sånn, nå skal vi ha bort her og kikke jetten ut, og så snur jeg og skifter datter i hvert øyeblikk. Jeg liker før den er tom nå. Jeg må tømme den, nei, jeg må bytte på det nå, jeg. Søren heller. Ja, jeg har snakket akkurat med en som kommer fra huset her. Han sa til Victoria, jeg skal kjøre forbi her nå hvert øyeblikk. Og da nede ved kanalen, og det skal jeg få med meg. Nå skal jeg sjekke ut huset først. Ser de ungene koser seg og bader. Nå får jeg bare gå en kjapp runde bort hit. Og så er Victoria da. Klamme kvart over fire var det vel. Nå skal jeg bare gå bort til tre der og så kikke mens jeg har strøm her. Jeg har nok til strøm og sånt. Gimbalen har 2 timer med strøm, og jeg brukte den sist på Urban Exploring også, så jeg vet ikke hvor mye strøm jeg har den oppå det. Så jeg skal bare gå rundt hjørnet og kikke. Så bilene kommer ned. Jeg vet ikke hvor mange kjenner folk av meg som har vært her før, men så vender jeg den der, så... Ok. Jeg skal være her oppe i 5 minutter, så skal jeg se... Den båten kommer, den kommer antageligvis oppanfra der. Der oppe, altså. Der er det vannivået. Vi er på...
å si noe. Femten og en halv fot. Jeg trodde det var meter, men det var ikke. Så nå skal jeg stå her oppe og følge med litt. Og så lar jeg det gå. Og så kan jeg la kameraet stå og gå litt. Jeg tenkte jeg skulle ta opp igjen kameraet og sette ut som en timelapse, men jeg har noen folk som venter på meg, så jeg rekker ikke det ut. Gimbalen vibrerer her nå. Det merker jeg så vidt at det er, men dere som hører videoen min nå, dere merker i hvert fall vibrasjonen her på kamera. Det høres ut som en liten uling piping der. Greit, nå har jeg fått filmet litt her. Nå skal jeg stoppe opp kameraet litt. Nå har jeg fått fram fotoapparatet og kan filme med det. Jeg har dessverre ikke noe gimbal på det, men jeg kan i hvert fall se det. Jeg kan få zoome meg inn, jeg ser ikke sånn for langt inn. Bare si, får det koser seg å bade. Jeg vet det er forskjell på filmene i farger og kvalitet, så jeg... Nå gjentar jeg en gang til, nå bruker jeg fotoapparatet mitt. Jeg kommer til å pønte på lyden med litt equalizer sånn i redigeringsprogrammet, så får jeg matcha det. Den lyden som jeg har på actionkameraet. Nå får jeg gjøre meg klar til å stå under slusene over det øyeblikk. Jeg håper på å kunne få pisse opp i lyet et eller annet sted, men det er dasser der nede, så da gidder jeg ikke gjøre det her. Sånn, da får jeg bare avslutte her, tenker jeg. Sånn, da går jeg ned og så skal jeg med og hilse på familien til noen til venninna meg, så jeg får gjort det. Men jeg må opp igjen i slusen og kikke når Freya kommer, når Victoria kommer. At jeg, de hadde ikke tid til å vente. Sånn er det. Den selger han oppå der. Greit. Nå skal jeg bare penne av meg ned, og så filmer jeg underveis. Den siste filmeren er den ferie som går opp. Så det er Victoria som kommer ned med den, ja. Cirka som den kommer akkurat nå. Nå er det her kvart over. Det er typisk. Hver gang jeg skal et eller annet. Eller er et eller annet sted, så skal noen noe. Eller så er det noen som skal vekk, og noe mer rekker da. Vi gjør det litt snart. Sånn er det, men sånn er det. Jeg skal bare øke tempoet litt, sånn at jeg blir ferdig. Så ikke jeg gikk ned for gives. Jeg tar på bildene her så. Nå vil jeg ikke filme akkurat her. Sånn, da har vi kommet hit. Nå er jeg rasket på, så jeg rekker det på sett Victoria. Jeg mener, jeg er helt spry. Det har kommet så langt i hvert fall. Så kommer han igjen. Så får jeg bilder av mens jeg er det. Ta bilder av denne fort.
Sånn, over ned der. Så kan han ned til de andre nivåene, og så kan han ned til sjøen. Det er nærmere. Det er ikke film med telefon da. Så jeg tar bildet ned her, så er jeg ferdig. Vet, så ser det ut der. Vet. Nå filmer jeg resten ned. Da, sånn at folk har gjort mer. Sånn er det nøye, da kjøter jeg videoen. 45. Hitsatt, den virker 45. Ja, reiser du, eller? Neida. Smak en kaffe og bakke i. Der har de god søndagsmiddag. Og... det er fort å veksle de to, da. Det er fiske som nå begynner å komme. Det er rett og slett. Det er rett og slett. Det er rett og slett. Nei, skal på sjøen. Vi skal se her. Det blir siste avsnitt av her. Det er bak noe mye billigere likevel. Det er helt greit. Skal noen bakke med de fløyte steinene i hverandre. Kutter jeg støyene her. Jeg har skiftet en batteri på tre ganger nå. Siden jeg har tatt de battericellene som begynner å forbitre. Skru opp denne skjermen på fotoapparaten, ikke? Båten er jo snart 20 minutter forsinket. Sånn er det. Og ting tar tid. Vet, nå var det bommen oppholdt her. Kommer for å stjæle showen nå, eller når båten kommer?
Skal bare ta bytte hand på den driten her. Det er ikke lett. Sånn, skal vi se. Det kan bli den veien. Hva kødene skulle være? Er det noen innenfor landet skal være med til å skje? Hatt bilder heller, for det må bli noen drit ned i veien. Jeg tar de bildene jeg kan nå, mens jeg har muligheten nå. Horset etter gangveien. Nå skal de gå på, og så må de få til et gjengjøver. Så må jeg ta et bilde her nå, så jeg er ferdig med det. Så, nå går vi videre ned. Det er bildet her, altså. Hva bildet her, da?
Nå må vi slippe på tøyningen, så vi kommer litt lenger ned. Jeg skal bare gå opp og se litt igjen. Ja. Nå må vi ta opp tøyningen til ikke det henger, vet du. Litt mer vann i det her også. Litt mer vann i det her. Det holder den godt, ja. Da skal ikke du miste din nå, eller pipa di. Det blir vannpipe, ser du ut. Ja. Nå kommer jo boble ut da, ikke jeg tror. Ja. Nei, det er jo pipa. Ja. Nå går det, det er jo pipa. Sånn, nå skal vi slette den lenger ned. Det blir da han er kontrolløren. Jeg var på vann, jeg. Jeg har fått på stovet, ja, men den kom dette ned her. Ja. Hva tenker du på? Kanskje ikke noen strøm? Ja, det er noen strøm, ja. Sånn.
var litt lenger. Siste stykket. Nå er vi ferdig en gang. Batteriet, de varer ikke evig. Jeg ser det masse batterier enn den. Jeg skal stå på denne brygget skal opp. Det er jo stor oppå der, men... Ja, den bommer ikke på den, så... Jeg trodde ikke den der... Det ja. Er så underbry å få se hvor mye vann som kom igjennom, men burde han rukte på meg, eller? Nei, det var ikke sånn åpå deg. Du fikk fart opp på den, da. Jeg kan ikke gjøre noe gærent, for det er jo... bøtelagt for noe, vet du. Ser du vannstanden der nede? Måle-linealen, kan jeg si. Vannstanden oppe på toppen var 15 fot innen at landet med båt med bryggene opp med hus på toppen. Ja. Der var det så de, der borte. Det står i klinga der. Ja. Ja, nå dro alle litt rand i den nå. Ja. Bobla. Jeg synes det var slags, da. Ja. Ja, hva søter vi da? Det var godt. Sommeren og... Ja, nå skal vi knallvær i morgen. Ja. Det er bilder. Ja da! Jeg måtte ikke bli med båten likevel, da. Så får vi dame oppe på denne båten. For vi sto oppe der, så sånn. Det er ikke noe. Jo, men det er ikke flettet seg, så det er sånn til å spille. Ja. Skal vi få flere? Ja.
Ja, båten skulle rett og ferdig ned Skien, på en måte. Ja, vi hadde ikke kommet da. Vi hadde rett. Jeg tar filmingen med fotoapparatet mitt. Gammel Forden.